snow leaped. They are in steel till Lillestrøm, 1548, 1546 ble forsinka til Lisvik-Øystad, også 1550 forsinka til Drammen. De sager Lillestrøm skal Asker. Der er alle delays and challenges on the LN service. Ok. Det går bra. Vi må leve med det. Jeg har god tid til å komme meg hjem, og det spiller ingen rolle, du har forsinket eller ikke kommet. Men jeg håper og tror på at du kommer, slik at jeg kan komme meg hjem i trykk. Selv om vi betaler litt ekstra nå, for å sitte på toget, mens det er mye forsinkelse, mye innstillinger som ikke er behagelig. Ja. Og så 49. 49 til Dal. Ok. Bra.